Hvordan figuren ser ut her vi søvn og tjån og gjer. Det er en figur som innehelder en søv, som passer til han, eller motspiller hvordan figuren ser ut. Og her er en balanse i middelen alvor og humor. Så det er bare litt kjærbeint. Og så velger Oscar egentlig hva han ser. Man får lista, som man sier, in one sitting. Og nøkker bøten i yngre aldri i kjølge tålen som andre. Så det er jo funnet til akkurat en liten lød man sier. En viktig part av bosen er at selv det at bli i bosen, det handler om timing. Altså. Det skal føles naturlig at du blir. Du skal være livet i teksten, du skal være livet i myndene. Ta i bleier halvan veien, så sørst du en mynd, og en tekst som egentlig ikke hører til myndene. Hun skal eisen spille vid den neste myndene akkurat ut i øyeblikket du blir. Jeg halde i eisen i hugsi en syndrofilm-sekvens, og tar man arbeid innanfor det stuttatog hjemme, så hender ikke noe. Hvis du virkelig er hod, så kan du få det til at hende nok sånn ekvimenten. Men så går du på figuren virkelig rundt rundt, og det er ikke akkurat det jeg arbeider innanfor. Jeg er bare Oskarsson, og jeg gjør bøker, mest badnabøker. Men nå just en bok etter Hilbert, og jeg vet ikke helt hva den snur seg om. Den snur seg for det meste bare om Hilbert.